Huset mitt jobber med anlegg, med vei, boligbygging, leilighetsprosjekt. Ja, egentlig er det stort sett det meste innen bygg og næring. HVL-prosjektet er et ganske stort prosjekt. Det er nesten 15 000 kvadrat vi bygger her ute. Prosjektet er Edens hage. Det er et meget innovativt prosjekt. Veldig mange pionerting med prosjektet. Jeg jobber med digitaliseringsstrategien vår, som handler om å digitalisere kjerneprosessene våre. Jeg har vært prosjektleder for utviklingen av det som jeg kaller for integrert prosjektgjennomføring, som er en metode for å planlegge og gjennomføre prosjekter. Altså, IPG, det er spennende saker da. Vi begynte egentlig med Last Panel System, som er jo vel renovert i samfunnet, som mange bruker. Og så har vi egentlig jobbet da, med hvordan kan vi gjøre dette enda lettere, mer smidig for alle partner da. Fra lappeteknikk på tavle til hvordan bruke smartboard, hvordan få aktivisert de ute til å være mer delaktige, at det ikke bare blir jeg som står og snakker om framdriften. Prosjektene har vanligvis mange forskjellige planer i forskjellige format. Vi så et behov for å gjøre det enklere for oversikt, og at utfordringene ble synlige på en bedre måte, og gjøre det enkelt å ta gode valg. Det har blitt lettere å finne utfordringer og ting som trengs å ta tak i, sånn at jeg kan bruke tid på å løse utfordringene i stedet for å lete etter det. Jeg føler jo absolutt at vi har fått mye bedre kontroll på fremdriften, og ser kanskje tidligere i prosjektet hvordan det er utfordringer på fremdriften. IPG løser ikke utfordringene, de bare synliggjør dem, sånn at de samme folkene som har lagt planen er med å utarbeide løsninger for hvordan skal vi da gjøre justeringer for å få gjort det som vi må. Her på bygget så har vi 60 soner. Vi har 40 forskjellige entreprenører, 240 menn eller damer på prosjektet som skal jobbe samtidig. Vi har veldig lite spørsmål om hvordan det fungerer teknisk og hvordan du skal bruke verktøyet. Det som er fokuset handler mer om hvordan skal vi jobbe sammen som gruppe, som prosjekt. Hvordan skal vi håndtere de utfordringene som skjer. Communicate har vært viktig i å hjelpe oss i hvordan vi skal tenke for å levere verdi til prosjektene. Det vanskelige er ikke teknologien. Det fikser Communicate. Det vanskelige er å virkelig forstå hva er behovet i prosjektet, og hva er det som vil gjøre det enklere for prosjektene våre. Det har vært veldig spennende å være med og jobbe med utvikling av programmet. Det har vært veldig, veldig motiverende og veldig gøy. Det er ganske utrolig å se tilbake på hvor vi var, hvor vi startet, i forhold til hvor vi er nå, og hvor raskt det har gått egentlig.